dag holder jeg på med peppkakehuset mitt. Det skal stå på denne speilplaten her. Jeg laver noen sånne små kanter av aluminiumsfolie som jeg plasserer rundt veldig enkelt sånn. Jeg vet at det ser fint ut når huset kommer på. Man kan jo selvfølgelig bruke hva som helst, men jeg liker at det skal være litt sånn enkelt, for det kommer så mye rundt i rommet her ellers. Da er jeg i gang med pepperkakedeigen. Det vil si jeg laver noen deler, for at huset har holdt siden i fjor, og det holder ofte, ja, kan holde faktisk opp i 3 år hvis det står tørt. Sånn, da er det bare å kjøre på. Snu den av og til, sånn at man ikke setter seg helt fast, og bruker greit med mel. Det er viktig. Så er det sånn at man, uansett når den kommer ut av ovnen, så skjærer man igjen så den skal bli rett. For når den kommer ut av ovnen, så har det hevet seg litt, og det er litt uheldig, så da kutter jeg alt i kantene her. Jeg stanser på forhånd ikke ut vinduene. Det når den kommer ut, da er den myk et par minutter, og da kan du gjøre veldig mye med den. Så behøver den ikke være helt lett, den kan godt være et skjev, spiller ingen rolle. Kutte alt på nytt etter. Disse klutene har min mor strikket til meg, og de har skikkelig ordentlige riller som tar ordentlig møkka, den sitter fast. Og det er 180 grader i en 6-8 minutter. Hemmeligheten med en glasur som skal holde et pepperkakehus er at man bruker eggehvite og ikke vann i melisen. I tillegg til eggehviten bruker man sitron, som også er med på å holde den hvit. Og en sånn sitron burde man presse hver eneste dag og drikke i vann. Da vil man holde seg frisk på veldig mange ulike måter. Kanskje for alltid. Så er målet med at den skal være ganske tykk. Det er veldig viktig. Størkner den fortere, blir hvitere, holder bedre. Da har jeg litt tid på meg til å skjære disse ut etter den formen på en måte, sånn. Og så er det viktig å vite at perfekt er ikke perfekt. Det perfekte er at ting ser litt håndlaget ut. Her er det pynten som kommer til å gjøre at det ser rett ut etterpå, for det ser ikke alltid like fint ut på forhånd. Det er veldig sunt. Folk innbiller seg at det er eggehviten, men det er jo plommen som ligger der morkaken skal bli hele kyllingen, så... Jeg svelget hele. Da laver jeg et kremmelhus til å ha melisen i, for jeg skal pynte. Sånn. Godt bare brette den over, og sånn helt ned. Så kan man bruke en teipbit. Heller ned det der. Så tømmer jeg opp i kruset. Litt av poenget nå er å ta et lite hull når man skal rundt vindusglassene først. Og så er det kanten rundt vinduet. Den nederste delen på huset tar jeg alltid en centimeter med litt glasur, som jeg tar gelétopper på. Så bruker jeg med vilje ikke noe rødt, så det kan også passe i et rom som ikke har noe rødt. Så er hele poenget at man pynter huset når det ligger nede. Hvis ikke så er det en del som sliter altså når man løfter det opp. Da blir det bare tull stort sett. Nå skal jeg lave mønster til en krone. Nonstop er jo et mest. Da er det egentlig bare å legge disse på, så kan man egentlig ordne den fasongen litt etterpå, så skyver man bare litt sånn hit og dit, dit man vil ha servert av. Nå har glasuren størknet, så nå penser jeg på litt glasur inni kronen, for å helle på litt glitter. Sånn. Og så kan jeg helle det av det som er overskudd. Nå skal jeg sette sammen veggene, og da forbereder jeg noen nåler i den ene veggen, så skal jeg gå inn i den andre veggen. En liten kant med glasur her nå. Så setter jeg det inntil hverandre. Der inne.
Sånn. Så klipper jeg hullet litt større i enden av kremruset. Nå skal jeg reparere en del til taket også. Da smører jeg på glasur på hele området. Så pensler jeg utover min pensel. Og så skal jeg på kokos. Sånn er taket fint. Så kanter jeg med glasur. Tykk glasur her, når jeg er ferdig. Stort hull, så blir det en tykk stripe med glasur i alle områder rundt taket. Nå kommer Cassina. Jeg prøver å gjøre meg klar. Hun vet ikke min fortid som Mr. Nara-kandidat. Tror jeg da, for det er jo nå 20 år siden neste år, så jeg åpner sånn. Hei, Cassina! Nei, men hallo! Hei! Kom inn! Syk, ass! Det er ikke så koselig hvis du vil ha vært kommet. Oi, å shit! I dæve satt! Oi, sorry! Ja, nei, Gud! Sjekk ut! Nå er jeg ikke i Norge lenger, nå er jeg i USA. Oh my god! Herregud! Nei, så fint da! Åh, det elsker jul. Love Christmas, det er så koselig. Og nostalgi da, sant? Mamma så pyntet tre før på lille julaften. Gjør det det? Men jeg fikk jo aldri lov å være med, for mamma var sånn at hun likte ikke dorullnisser og sånne ting. Så det var liksom forbeholdt at det kunne vi ha inne på våre rom. Ja. På vårt lille tre. Spørsmålet mitt til deg. Når synes du treet skal ut? Det er 13 dager jul. Åja, er du så trettisk? Ja. Så det er 6. januar, men jeg må på grunn av bilder og noen blader og sånne ting, som kommer til neste år, for de tar det i januar, så må jeg ofte ha det til 14. Ok, ja, for jeg synes ikke... Hva gjør du da? Nei, jeg vil helst hive ut tre andre juledag, da er jeg ferdig. Så for meg så handler julen om førjulstiden. Det er den beste tiden. Vil du ikke ha julet til deg i romjulen? Nei. Men hva med sønnen din da? Jo, men han kan jo ha tre i en bro. Julesokken, den er jo viktig. Ja, den er viktig. Den er kjempeviktig, og det husker jeg, det hadde vi veldig tradisjon hjemme av far min. Kvelden før julaften, så hang han opp julesokken av nissen, gjorde det selvfølgelig. Og så var det ene år, og jeg var ikke gamle jente, så var jeg 9-10 år. Og så hadde han ikke funnet min julesokk, men han hadde funnet min søster og min bror sin. Oi. Så i stedet for å gjerne få tag i noen hos naboen og sånn, så gikk han og fant en gammel tennissokk inne hos seg selv i sokkesokken og stappet alt godtere og ri opp i og hang på døra. Jeg husker jeg var så fornærmet. Når jeg husker jeg våkna bare. Nå fikk jeg størst hode. Jeg stod foran, jeg må stå bak deg. Åja, du har for lite hode. De har målt hodet mitt, og det er faktisk en centimeter mindre enn normalen. Nei, Gud. Ja. Men hva kan man gjøre med det? Og normalen er jo tatt... Mona Lisa er jo... For å få lenge. Ja. Litt oppi her og det. Filler, kanskje. Sånn. Du, jeg har en sånn filler, skal jeg ta og hente den? Ikke faen i helvete. Trine og jeg, vi ønsker oss fred og jord til år. World peace. Jeg tror at jeg har en fortid som Mr. Nara-kandidat. Det visste kanskje ikke du. Nei. Jeg tenkte at vi skulle... Du trodde på køddag? Nei, jeg kødde ikke. Ja, for, nemlig, for du trodde ikke at det var mulig. Jo! Hvem skal ha på den, tror du? Ja, det... Her er minnet mine fra den tiden, da. Jeg tenkte det var litt gøy å liksom spinne ut på den der. Ja, og det her er lenge siden jeg har fått... Hvor mange år siden er det, takk, Asina? Nei, det gikk vi ikke snakke om. Se, så fine vi var! Nei, så kult! Nå gjør jeg sånn. Nå må løfte med leppene. Ja. Åja, oh, måtte du gjøre det i utover? Nei, nei, nei. Det er så inn nå, vet du hva jeg tenkte. Nei, vet du hva? Vi kommer ut sånn, så kommer vi ut sånn, og så vinker vi, og så går vi. Ok, greit. Det kan du. Dette dødsker. I treet så har jeg da plassert en liten figur som minner meg om deg. Nei, men, ok. Så... Jeg er veldig spent. Hadde jeg tenkt å si at den er i
din brysthøyde, men jeg var ikke klar over at dine at de, fremdeles er de der. De oppe der, er den. Hvorfor tror du at det er der? Jeg vet ikke, for det var et sånt bånd her. Å, er det derfor? Ja, og så med kroner på. Synes du til at du er en svane? Ja. Det synes jeg da. Åh! Det stemmer. Det stemmer, Katrine. Det er deg. Nå skal du få se noen av kulene mine. Ok. Oi, julekuler? Ja, dette er jeg som har designet. De har også vært i salg i norske og svenske forretninger. Hva slags farver er det du bruker på ditt juletre? Har du laget disse? Jeg har laget de som er prototypene. Dette er samplesene ut fra mine kuler. Så mine er egentlig, hvis jeg skal skryte hakket finere, for dette blir produsert da i Kina. Så jeg har vært til stede og plukket ut materialer jeg synes lignet på mine. Da. Så hyggelig at du liker det. Ja, jeg gjør det. Jeg vil veldig gjerne gi deg noen. Men det forutsetter en ting. Jaha. Jeg vet jo at du er mindre formell og mye sprøere enn hva folk tror. Og så spørs det om du er så tøff at du... Jeg trenger å kjøpe en flaske vin på polet. Kunne du gjort det for meg? Ja, det kan jeg gjøre. Men det holder ikke. Nei. Med kronen på hodet, og gjerne sitt i kassadammen, at du føler at du har blitt glemt, så du mimrer litt i dag. Kunne du gjort det? Da går vi til polet. Du var liksom litt tryggere inne i leiligheten din da. Du, herregud, er vi ferdig? Er vi fremme nå? Dette her er ikke rett ned i gata, altså. Det her er ferdig, men jeg har jo gått i hele byen her nå. Og jeg er så dum, for mange ganger så sier jeg sånn ja til ting som jeg egentlig ikke vil. Så vi tar den flasken, og så skal vi prøve å kjøpe den, og så må du prøve å få en rabatt. Ok. Ja, ja. Sånn kan det gå. Etter en mistetid, så falt man helt i gropa. Kanskje bare ta en flaske ganske fort, da? Du kan ta min favoritt, Katrine. Hæ? Da må du ha den. Jeg bare tar en, nei. Nei. Hei. Hei, god dag. God dag, god dag. Hei, hei. Velkommen til Vårs. Tusen takk skal du ha, ja. Visste du at jeg var Frøken Norge i 2002 og 2004? Det må jeg ærlig innrømme at det visste jeg faktisk ikke. Nei, nei. Men det, du vet, du er jo ikke så gammel du, eller er du vel? Jeg er 41 nå. Ja, ok, da er du litt gammel. Ja. Kanskje du kunne gi meg litt rabatt da? Hadde det gått an, tror? Det gjør dessverre ikke det, altså. Jeg er vant med å få ganske mye prisavslag på ting. Nei! Stakka kan bare si dette her, så kødd. Jeg bare tuller. Herregud, også så teit. Det er bare tull. Jeg er ikke sånn. Hun er tvunget. Han kjente meg ikke igjen engang i fyrflaten. Jeg kan ta han av. Det er veldig patetisk at han ikke kjente deg igjen. Han følte ikke med på sånt. Han hadde nok sikkert en streng ikona, så han ikke fikk lov å følge med på nesten. Jeg fikk ikke lov til å se på deg, det er akkurat det. Skal du gi deg sjans til? Vi prøver. Åh! Hvor? Her borte? Her borte. Åh, ok. Hei! Hei! God dag! Hei. Så koselig! Oi, her var det mye fint! Det når jeg var Frøken Norge, så fikk jeg veldig mye gratis. Ja, og du har jo så mye godt, og jeg er veldig sulten. Og så er jeg ikke så tjukke heller, så jeg trenger jo på en måte å feites opp litt, sier mange. Her var det jo perfekt mulighet til det. Er det mulig å få litt rabatt på et kyllinglår eller to? Det var veldig hyggelig å ha deg her i butikken. Nei, jeg må gi deg en klem. Nei, men tusen takk, så koselig. Det var hyggelig. Nei, jeg fikk jo på kyllinglår. Veldig glad i de der kyllinglår. De er kjempegode. Tusen takk. Fikk jeg! God jul! God jul til dere! Ha en fin dag! Ha det! God jul! Nå ble det ikke ribba i dag! Det blir aldri voksne, det synes jeg er veldig gøy. Holde smellet, liksom. Hallo! Du, ta bort kameraet, du er helt sprø. Litt kissing lips.